Book 2 2 2 Familie Familie Bedstefaren Bedstefaren Bedstemoren Bedstemoren Han og hun Han og hun Barn Barn Moren Moren Han og hun Han og hun. Sønnen. Sønnen. Datteren. Datteren. Han og hun. Han og hun. Broren. Broren. Søsteren. Søsteren. Han og hun. Han og hun. Onklen. Onklen. Tanten. Tanten. Han og hun. Han og hun. Vi er en familie. Vi er en familie. Familien er ikke lille. Familien er ikke lille. Familien er stor. Familien er stor.